historien viser at kjendisdommere i musikkonkurranser på TV kan mobbe. Altså, ekteparet Natalia Kills og Willy Moon satt sammen i dommerpanelet til X-Faktor New Zealand, og etter at de ga de her tilbakemeldingene til Joey, så fikk de sparken med en gang. Se det her. Ladies and gentlemen, I'm just going to state the obvious. We have a doppelganger in our midst. I, as an artist who respects creative integrity and intellectual property, I am disgusted at how much you have copied my husband. From the hair to the suit, do you not have any value or respect for originality? You're a laughingstock. It's cheesy. It's disgusting. Cleopatra? I personally found it absolutely artistically atrocious. I am embarrassed to be sitting here in your presence, having to even dignify you with an answer of my opinion. Oh. I'm all right. Yeah, Joe, thank to you, me, Natalia. You're beautiful. To me, it just feels a little bit cheap and absurd. I mean, you're like, it's like Norman Bates dressing up in his mother's clothing. It's just a little bit creepy, and I feel like you're gonna stitch someone's skin to your face and then kill everybody in the audience. But okay. Do you? I'm gonna say it. It's disgusting. You make me sick. It's absolutely disgusting. You have no identity. I can't stand it. I'm ashamed to be here. I think I look really good. And I think you look good because you're dressed as my husband. Actually, you're dressed better than her husband. Thank you, Mel. Thank you, Mel. Actually, Mel needs glasses. And they've been so well behaved. Mel? Do you know what, Joe? I don't think many people have believed in you in your life, but I tell you right now, I believe in you. Thank you, Mel. Thank you, Sam. You've got a beautiful tone. Please, don't listen. Det var Willy Moon og Natalia Kills som ga grusomme tilbakemeldinger til Joey X-Factor og fikk sparken. Forferdelig. Ja, bra at jeg fikk det da. Ja. Ja, Gure, hun der har stått opp på feil fot, altså. Ja, veldig. Hadde du og Ørjan Burø vært sånn hvis dere hadde sittet dere hadde vært snillere? Jeg hadde ikke blitt et sånt. Nei, men du kanskje tar dette her personlig da. Kanskje de krangler hele natta og skikkelig. Og så er det sånn make-up rett før programmet begynner. Og så er det sånn ekstremt behov for å gi hverandre sånne her. Ja. Det, men du hører seg hjemme der, det var poenget mitt. Så hvis det ikke hadde kommet en Ørjan Burø lookalike på scenen, men hadde du likt det? Du hadde likt tatt det som et kompliment, herregud. Hvordan hadde du reagert, Rasmus, hvis du hadde stått på scenen her og de hadde sagt sånne ting til deg? Jeg hadde ledd litt av det. Nei, du hadde blitt lei deg. Nei, ja, jeg vet at jeg tøffer meg litt, men men jeg synes det er spesielt at hun sier det, hun som ser helt kliss lik ut som Nicki Minaj. Så hvis man sitter der og bare original, det må være original. Og så synes jeg det var veldig morsomt for de som har lyst til å spore tilbake. Se han programlederen som har på seg samme dressen. Han fyren blir kritisert på dressen, og så står han i samme dress ved siden av bare redd for å bli drept av Natalia Kills. Ja, som livredd. Jeg synes det var alt for mye. Ja, det der blir for mye. Ja, det blir alt for mye. Ja, fy. Litt sånn. Han sto liksom på scenen og bare han var så synd på han. Ja, men han tok liksom skikkelig innover seg. Ja. Sånn, oi, shit, men var det med? Jeg skjønner ikke det. Han var jo ikke like det hele tatt. Nei, det var bare må jo være lov å ha på seg dress. Det må være lov til å ha på seg dress. Ja, men hun var en sur fitte. Det var hun som bestemte seg for at dette her er feil, og så bare lagde hun sånn greie. Ja, hun var en sur fitte, og det det er ikke lov å si, men konklusjonen og Willy Moon var heller ikke noe bra mannene. Så shame on you, Willy Moon og Natalia Kills. Go in of Rollsen. Men hvis du blir like ille som det der, da kommer panelet etter deg og tar deg. Med all vår makt. Med all vår makt. Med isklar flaske. Vi kommer etter deg. Løpende. Fantastisk godt vann. Ja. Fantastisk godt vann. Jeg må bare si.